Hei, bra, Gerard! Cirka likt med tet her nå, kom igjen! Formel i fart over, kom igjen nå, Aksa er i lette renge! Kom igjen, kjør! Kom igjen! Arne, nå er du likt med teten her! Det er Niklas som leder, du er et sekund bak her, kom igjen! Aksa er nå, frykter! Kom igjen her nå, bryt, frykter, Sergens, kom igjen! Er du stoppet toppen? Kommer det Niklas til leda? Må du tørre over? Kommer du ikke å helt over? 3-4 tak! Kom igjen! Kom igjen! En god åpning, Daniel! Kommer du å gli på siden og kom igjen! En veldig god åpning! Du ligger til å gå videre her hvis du klarer å trekke hele veien! Så slår vi om! Kom igjen! Kjør! Kom igjen! Kommer du, Daniel! Kom, Daniel! Kom igjen! Kjør! Kom igjen! Få med deg fart ned i bakken! Daniel! Må vi kjøre? Det kan gå der! Kom igjen nå! Og så klikker vi over! Kom igjen nå! Helt over! Kom igjen! Kjør! Helt inn! Nå skal Daniel ut og gå kvartfinale her. Jeg er så nervøs. Nå står jeg på start. Halvt minutt igjen. Daniel, kjør! Kom igjen nå! Det går på tid! Må du kjøre! Kom igjen, vær med! Helt over! Kom igjen nå, 2-3, start, takk! Helt over, kom igjen!